Hjertelig velkommen til videospeilet, Sverre Knudsen fra Det Beste. Og dere har jo ikke bare laget én video. Jeg hadde planlagt dette veldig nøye, så, og at jeg kom jo bare til å være på TV i to minutter i hele 1986, og da hadde jeg tenkt å få med en del om bandet, og vi har jo laget LP, og vi har laget fire videoer, og vi skal lage revy, og vi har eget plateselskap, og vi skal lage filmmusikk, hvis vi får en film, og så tenkte jeg vi kunne prate litt om platebransjen, det er jo veldig... Ja, og kultur må vi ta opp, det kan sette et spennende på. Og massemedias forflatning, det er veldig populært. Lasses yndlingsfarve, gul, forhold til Goethes farvelære, det er veldig spennende punkt, tror jeg. Altså, til slutt så vil jeg gjerne, hvis jeg kunne da sende noen hilsener til slekt og venner, hei, og så har jeg lovet en kamerat at jeg skulle ta opp noe om en del ting som han har prøvd om. Ja, altså... Ja, nei, det blir kanskje litt mye. Det blir kanskje... Men neste år, tror du jeg kunne få tre minutter, kanskje neste... Hvis, eller, nei, du får bare sende videoen, da. Bare jeg har laget den selv sammen med Kjetil Kern, og den er... Ja, jeg skal det. Den fortapte sønn er kommet tilbake. Faren til sønnen har mistet taket. Munnen er lukket og huden er naken. Hun skifter make-up og skifter laken. Lenger inn, de kan velge mellom alt og ingenting. Pappa til alle pappa får ikke sove, teller sorte får. Sender ut alle sine menn for å samle dem inn i innhengningen igjen. Forskjeller lager nye forskjeller, nye fluktveier, nye feller. Stopper bøvel i en nøkkelhulle, døren er lukket og skapene fulle. Dette må ikke gå i vasken, det vipper korken av den. Dette er en sjanse å ta, full av angst og full av ansvar. Pappa til alle pappa får ikke sove, teller sorte får. Sender ut alle sine menn for å samle dem hengningen igjen. Vi har et sted å sove, men alle våre nøyer går bare over. Vi har et sted å sove, men alle våre nøyer går bare. Eller løpe risiko. En er enklere enn to. Da onklene marsjerer og tantene ler, og storebror ser deg og lillebror slatrer på deg. Pappa til alle pappa får ikke sove, teller sorte får. Sender ut alle sine menn for å samle dem inn i innhengningen igjen. Pappa til alle pappa får ikke sove, teller sorte får. Sender ut
alle sine menn for å samle dem inn i innhengningen igjen.